Vi får se om vi får trekka til. Ja, er det så sakse, og så kommer målet. Og det styring fra mannen vi var innom før matchen, Kevin Dietz. Ser vi midt I bildet, så det to stjernespillere som skal bestemme for det med I kanten. Da ser at Diet først takler en stjernespiller I ryggen, og så kommer han seg da inn ved å gjøre det. Så kommer han alene inn foran mål, og så han borte I pøkken. Skal vel egentlig stoppe den pøkken Diet, og så passningen såpass hard at den pøkken glir inn I golven bak Grotnes. Så kommer de to mot en, og det Kilpatrick, og det Diet, og så Kilpatrick som går nesten rundt, og så Kilpatrick får hjelp av Kevin Dietz som drar med seg stjernespilleren. Vi ser det en misforståelse dypt inne. Skinners prøver alt han kan. Det Blomqvist som med. Blomqvist nødt til å ta vare på Dietz. Og så går begge stjernespillerne på Dietz ved siden av målet. Og så går Kilpatrick rundt. Og så finner han en luke under eller gjennom armen til Grotnes. Og litt heldig. Og så står det 2-0 til Stavanger Oilers. Og presser pucken forbi Ruben Smith. Her da det en ny bra mulighet. I Sarpsborg, og da har han funnet seg til rette her og gjør altså sitt tredje mål for sesongen. Han mister Skinners den, og så det Høygaard som setter inn tre I åpen kasse. Ja, det gjør han. Kilpatrick har en mulighet først der, og så slurver Skinners på linja. Får ikke lagt den dypt nok, og Høygaard han gjør ingen feil, han setter den spunken I